Da er du ensom, da. Når du står og drysser noen urindråper ned i en rustbrun toalettskål i et kondemnert hus. Innenfor som kniser og flirer og fniser av hva som blir sagt eller viska. Noe. Nærmer han med gitar. Det vet du. Snart knapper du deg til og går inn igjen. Da blir du ensom, da. Yeah.